For meg så betyr det å være en del av naturviterne at jeg har en stor organisasjon å lene meg på hvis jeg får problemer i arbeidslivet. Man kan få juridisk hjelp hvis man trenger det. Og i tillegg så har man noen veldig fine fordeler i bank og forsikring som jeg setter stor pris på.